Hallo alle sammen, her Terje Nilsen. Her en blå ballade for en hustrig dag. Jeg står opp, går ut på badet. Der treffer speilbildet mitt, vi barber oss i lag, mens en blå ballade full av måneskinn. Du Terje, hvorfor en blå ballade? Hvorfor ikke en rød ballade med lite grann romanse og lite grann arroganse? Ikke sant? Det høres interessant ut. En rød ballade, tralalalala, bololo. En rød ballade, hvorfor kan den være blå? Kan den jo allikevel være rød? Ikke sant? Nå tenker jeg på. Ciao, ciao.